skal bli klubbmester NAF Motorsport. Jeg drar med nå, starten godkjent. Skal bruke opp denne herlige rosa bilen sin nå. Rune Ellefsen har kommet i gang igjen. Glad dere på en femte plass. Og Stian Martin har prøvd å sende røyksignaler til tippkommelega som kommer igjen her nå. Denne gangen er det Roger Iversen i kommando. Kortebasering, 200 igjen. Roger Iversen. I sin kose rosa. Og andre nå. Steffen Åsen og Barbecue. Også Team Rosa. Vi har Håvegg. Kjell Harland til fornavn. Vi har Ole Martin. Ole Martin som sliter litt med sin GTE. Dere på en fjerde. Vi har Rune Ellefsen, som av Rune Jan, han har en rundt igjen da.